Nei, jeg har jo jobbet med Jens Hauge og kunsten hans siden 2004. Da fikk jeg I oppdrag å begynne å tenke på en utstilling. Og underveis så har jeg vært veldig mange ganger inn I Lærdal og fått se mer og mer og mer. Jo mer tillit kanskje han Jens fikk til meg, jo mer viste han meg og nye ting hver gang, nye overraskelser. Og jeg var nå veldig entusiastisk for mye av det han viste meg, og mens han kanskje hadde tenkt litt sånn, skal jeg vise det eller ikke? Men mye av det han viste meg var jo ting jeg aldri hadde sett før av han, og jeg mente at dette måtte vi ha med på utstilling. Og, ja. Så etter hvert så det har vært bare mer og mer forskjellige ting jeg fikk se, så skjønte vi jo også at det måtte bli jeg. Det var kanskje ikke helt tydelig I begynnelsen, men da begynte det å utkrystallisere seg for meg at det burde bli en retrospektiv utstilling, altså jeg som viste hele bredda og ikke bare en utstilling med det han driver med akkurat nå. Ja. Sånn at derfor har liksom utstillingen blitt delt opp I litt ulike tema, og jeg har prøvd å montere det opp I ulike rom eller avdelinger. Så selv om han jobber I serier, og han jobber I mange serier parallelt og over mange år, så går det an å se utstillingen I en slags rekkefølge. Fordi noen av seriene jo avsluttet, selv om de foregår over lang tid, og noen foregår fortsatt. Så det gikk ikke an å lage en kronologisk utstilling. Det ville blitt helt tullete. Da hadde det blitt bare hakk, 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 liksom. Det gikk ikke. Så de første bildene vi har, eller de bildene jeg gjerne ser først på utstillingen, det en serie fra da han fikk studiestipend fra reise til USA. Og han har jo selv sagt at grunnen til at han ville reise akkurat dit når han fikk støtte, det var at for veldig mange norske fotografer I den generasjonen, så var jo USA det store. Det var liksom der alle de store kjente fotograferne var ifra. Store fotomiljø, store utstillinger, og fotografiet var jo allerede anerkjent I mange institusjoner og sånn, mens her har det tatt veldig lang tid. Så han reiste dit og så alt han kom over av utstillingen, har han fortalt, og, ja, og tok veldig masse bilder. Så de bildene som med på utstillingen her, de syner jo en nordmann som reiser til et fremmed land og ser dem med sine øyne. Så han har ikke I scenesatt, nok særlig I hvert fall. Det vel et av bildene han har I scenesatt, men han har stort sett fotografert det, alt det rare han har sett på en måte, eller han har I hvert fall hatt fokus mot det som har vært litt rart og annerledes. Og så det også det her at han senere så tar han jo egentlig veldig lite bilder av folk, men her det jo faktisk en del folk, men de jo veldig anonymisert ved at de enten har hatt en tredd ned over hodet, eller hodet ut av rammen, eller de har Star Wars-maske på, eller så han klarer jo at menneskene der, men de liksom ikke helt der, eller de, ja, samtidig. Ja. Og det en veldig flott serie med, og der det ene bildet som I iscenesatt, det vel det med den rota foran ansiktet, der barn, eller han må holde den rota foran ansiktet. Og det veldig sånn menneske som går I ett med naturen på en måte, du har liksom hårene på brystkassa, og så går opp I rota, og så går alt ut I, og så det buska I bakgrunnen, og, ja. För han sa att han på stranden det var en finsk turist. Han var på en busstur I lag med massa folk. Och ute Suma Beach eller Suma Beach och de har säkert stått och snackat I lag eller ett eller annat och har tagit det. Jag vet inte heller så har han bett han om att stå som det. Jag faktiskt inte säker på. Men I vart fall I förhåll till den serien så kommer liksom efterpå I utställningen så upplever jag de bilderna mer som sån kritisk observerande mens I neste serie også har den samme litt sånn surrealismen, men der det jo helt iscenesatt. Det jo han som har iscenesatt hele scenariet som en regissør. Og I motsetning til en del andre sånne iscenesettinger, så jobber jo Jens ute. Altså det en god del amerikanske fotografer som jobber med iscenesettinger på 70-tallet og sånt, men de jobber jo med å liksom lage sånne veldig sære iscenesettinger innendørs. Men Jens jobber jo alltid ute I naturen. Ja. Og han bruker masker, men maskene ikke masker, det dyre skrotter på en måte, det hjortehode, og det
kaninhode med hele skrotten, og det er ganske grotesk. Men også ekstremt spennende, synes jeg da, for sånne iscenesatte bilder, de er veldig narrative, veldig fortellende. Sånn sett synes jeg de er lett tilgjengelige på en måte, fordi en kan drømme seg vekk og tenke en masse inn i bildene. I motsetning til et abstrakt bilde som blir mer en sånn øvelse i formale ting, så er det bildene mye mer fortellende. Og i forhold til selve den fotografiske stilen, så er jo bildene på ingen måte perfekt på en måte, mens bildene fra USA var jo en litt mer sånn streit modernistisk stil, så er de bildene som han har iscenesatt selv, så er det ikke om å gjøre at ting skal være skarpt og rent og svart-hvitt og grå nyanser i alle, nei, ja, nyanser i alle tonene og sånt. Det er liksom ikke viktig, det er innholdet og stemninger og ja, det er det som er viktig. Så der bruker han masse dobbelteksponeringer og ja, drar på objektiv og blitz og ja, alt på en gang liksom, for å få til det han ønsker. Og sånn som i det bildet av sendebådet, hvor han klær opp en slags dokke i svære rabarbrablad, og der tar han jo flere eksponeringer på ett negativ, synes jeg å huske. Men ulikt fokuspunkt, og han flytter litt på ting, og, så det ser jo ut som denne figuren er i bevegelse. Altså, den får en slags sånn aura av at den har liv, selv om den egentlig er død. Det er et bilde som etter hvert skjønte jeg at det bildet er litt sånn broa mellom mange av seriene hans, på en måte. Fordi du har en slags menneske der, i den skikkelsen. Men den er laget av natur. Av bare, ja. Så du har liksom litt av sendebådet som kommer med et slags sånn varsko fra naturen, eller har jeg tenkt, ja. Etter hvert så ble det bare mer og mer. Jeg følte også at når boka skulle hete Menneske og natur, så måtte den ha en slags... Det kunne ikke bare være et naturbilde på fremsiden, men det bildet er jo en link mellom de organiske bildene, altså sånn makrobilder av organiske element, og for den saks skyld kvistungebildene, sant? Altså det er jo en slags sånn kvistkjær bak, og disse maskebildene har et fellestrekk med, sant? Altså det her anonymiserte mennesket. For en kan jo tro at det står noen inni det der som også er anonymisert, men nå er jo det en dukker. Og så liker jeg veldig, veldig godt den her serien hans med iscenesette kvinner. Den synes jeg er... Der bruker han, altså surrealisterne på 20-tallet, de var også veldig opptatt av kvinner. Nå har jo kvinner en helt annen status og rolle nå, men da var det de iscenesette vakre kvinner og nakne kvinner og i det hele tatt. Mens Jens har laget disse bildene av kvinner som ser ut som sånne filmstills egentlig, nesten alle de fire som er på utstillingen. Du har denne kvinnen som liksom ligger og eter en stein, og kvinner som står med to hunder og håret framfor ansiktet. Og hadde ikke det vært for det håret, så hadde det vært et helt alminnelig bilde på en måte, men håret bare gjør alt. Det gjør bildet så skummelt, eller det, ja. Foruroligende, eller hva det heter, altså du lurer på hva skjer, hvor skjer hun ifra, hva er greia her. Og det bildet av henne kvinner foran gardina, hvor håret og gardina nesten går i ett, og hvor han har eksponert på en sånn måte at du er nesten usikker på om hun er der, eller var der da bildet var tatt, eller ja, det liker jeg veldig godt. Men også denne morsomme serien som er handkolorert, med disse absurde scenene ute på bøen på Hauge, eller hvor det er tatt her. Med også veldig kjekke titler, hvor han problematiserer det siviliserte mennesket og naturen og formlene. Ja. Så det var veldig kjekt at vi fikk låne inn to fra Preuss. De burde jo kjøpe inn de to siste da, tenker jeg. ja... Og så er det fjellsidebildene. De har han jo tatt veldig mange av. Nå fikk vi jo ikke plass til mer enn fire på utstillingen. Men de er egentlig veldig sånn maleriske, fordi, eller jeg tenker liksom på svart-hvit maleri når jeg ser de, fordi han har helt fjernet seg fra at du ser landskap og himmelen. Her er det kun et tett utsnitt, sånn at du vet ikke hva som er opp og ned og bak og frem og nord og sør. Du må bare forholde deg til helt todimensionell flate, og den er mønstret av da fjellveggen og snøen. Og, ja.
Så der har han, det er vel det mest todimensionale han har laget, synes jeg. Og der jo en hel serie, jeg kunne hatt med mange flere, men det var ikke plass. Og så har vi jo hele det, altså det store volumet i Hauge sitt kunstnerskap er jo egentlig landskap. Og det var det jeg hadde hørt om og sett når jeg ble gitt oppdraget om å, om å lage utstillingen igjen. Så, så den midtre delen av denne utstillingen, den er jo disse mest kjente landskapene, altså kvistunger og, og bilder fra beite, hvor du har nydelige sånne einer. Og områder i Lærdal som Jens nå i ettertid har fortalt at ja, der går det tunnel nå, eller der er det vei nå, eller, så det faktisk mange plasser også som ikke eksisterer lenger. Men han klarer å liksom lage så tidløse landskap også, at den tror jo at de eksisterer fortsatt, fordi de liksom, og de kan være tatt i 1975 eller 2005. Han har jo fotografert hele tiden på et vis innenfor det, den motivkrinsen da. Så det er ekstremt tidløst, og der er jo teknikken veldig sånn streit modernistisk, han får fram alle detaljerne, og en nydelig svart-hvitt kopiering og så videre. Så der, og så er det mange kulturlandskap også, kan man si, i den serien, men han har ikke nødvendigvis sett på det som kulturlandskap, men han har mer sett de estetiske kvalitetene i det at det kan ligne på noe en landartkunstner har laget til, eller at han synes det er veldig skulpturelle kvaliteter i en steinmur og så videre, så han ser det ikke bare, han ser liksom flere lag når han tar bilder, så han kan selv velge hva han vil se når han ser på, om han bare vil se et kulturlandskap, eller om han ser djupere på en måte i bildet. Og så av de nyere seriene som vi har tatt med, så er det da bussbildene. Men som en intro til bussbildene så har vi tatt med en vegg med eksempler på bilder fra prosjektet Norsk Landskap 1987. For i 1987 så for Jens Hauge og tre andre dyktige norske fotografer på en slags ekspedisjon i Norge, hvor de skulle finne, de skulle fotografere landskapet på nytt, på en ny måte, de skulle finne det. Ekte Norge, Norge bak fossene og bunadene og de steile fjellsidene. De skulle bort fra det nasjonalromantiske landskapet, og de skulle liksom finne fram til det mer ordinære menneskepåvirket landskapet. Og det spesielle, eller kanskje noe av det mest spesielle med hele prosjektet, synes jeg, var at de valgte å ha ett kamera. Og de var fire individuelle, sterke kunstnerpersonligheter, går jeg ut ifra. Og de valgte å ha ett kamera, og reglene var som så at når de sa stopp, eller hvis en av de sa stopp, så måtte de stoppe og så fort som mulig og gå ut og bli enige om å ta et bilde. Og så tok de jo med et storformatkamera, og det var ikke alle av de som hadde tatt med det før, og de tok med fargefilm, det var ikke alle av de som hadde drevet med før. Og så det var, de utfordret jo seg selv veldig da, i det prosjektet, og underveis så sånn cirka fra det området der de tok hvert opptak, sendte de da et postkort til seg selv, som de skulle bruke i utstillingen, og de skrev logbok. Så det var liksom som en sånn her Nordpol-ekspedisjon, men gjennom Norge. Og det hele endte med en utstilling på Henny Jonstad Kunstsenter, hvor de da viste både fotografiene, postkortene, logboka, kart over hvor de hadde reist, og så videre. Så det var liksom hele prosjektet var større enn selve fotografiene. Og når utstillingen sto på Høvikodden, så fikk den ifølge Jens Hauge en ganske kjølig mottaking. Folk syntes bildene var ja, av ordinære motiv og blasse farger og i det hele tatt. Altså, hvorfor skulle den vise fram noe sånt? Men i ettertid så har jo utstillingen fått på en måte tilbake eller blitt, hva har jeg fått, oppreisning, gjenreisning, ja. På den måten at de ga hele fotoprosjektet og materialet rundt til Preuss museum i Horten. Og utenom to bilder da, som Fylkesgalleri i Sogn og Fjordane kjøpte inn. Sånn at i fjor høst så rekonstruerte Preuss museum hele utstillingen i sin helskap og sa at
de vurderte da dit hen at det var et av de viktigste prosjektene innenfor norsk landskapsfotografi ever. Så det, de har nå fått tilbake statusen på det, eller fått den gjenreist. Ja. Så den här serien med bussbilder har ju, alltså vi har ju monterat Norsk landskap 1987 I lag med bussbilderna och det fick jag ju inte helt sagt på öppningen att den glömmer sig. Men det är ju också för att det är ju en väldigt stark relation mellan dig, mina egna. Tror kanske aldrig bussbildeprojektet ville ha uppstått hvis inte Jens hade varit en del av det Norsk landskap 1987. Det är en slags sån resonans, alltså många år efterpå så har det liksom modnat till något han gjør for seg selv. For det har jo både surrealistiske undertoner og nasjonalromantiske undertoner, og det har jo liksom alt, det litt, alt dette hva bildet du ser I, men det disse, det som gjør det interessant, synes jeg, når en får alle speglingene, og en får alt, alt det her som bare faller ihop. Og det at han fotograferer I farger og I 80 km I timen, og egentlig slipper helt opp kontrollen, jo ganske fantastisk når han først hadde fortalt meg hvor kontrollert og på et vis skjematisk han har jo laget sitt helt eget sånn hvordan han fotograferer landskapsfotografi I svart-hvitt med mellomformatkamera, veldig kontrollert og veldig riktig lys og veldig alt, og så bare sitter på bussen og så det jo en enorm kontrast. Ja. Og den siste serien som vi har laget slags eget, en egen avdeling på, det jo lekehyttebildene, som han har jobbet med I mange, mange år, men som I 2009 kulminerte med den boka Det norske huset, som han lagde I lag med Frode Grytten. Og bildene til Jens av lekehytter jo egentlig veldig tidløse de også, for det også gjerne tilbake I en veldig sånn klassisk svart-hvitt modus. Men det mange interessante ting med det prosjektet. Det ene jo den her at det oppstår en slags sånn typologi, nett som du har sånn steinalderøkser, sånn, som ligger ved siden av hverandre, men alle litt forskjellige. Så har du liksom alle lekehyttetyperne, og nå det jo bare 14 bilder som vist her, men han har jo veldig, veldig mange veldig gode bilder som like, altså, som like godt kunne ha vært utstilt, sånn at over 100 bilder, og heldigvis har de da kommet I den boka, men det som også tøft med den boka eller både tøft og sikkert litt problematisk for Jens, fordi bildene så tidløse, men teksten I boka jo egentlig veldig relatert til finanskrisen, og den her bobla som sprakk, og alle opppussingsprosjektene, og den her ja, opppussingsgalskapen som rir Norge, og alle eiendomsmeglerne, og alle pengene som I omløp, og alle drømmene som blir knust og alt det. Men det utrolig, jeg synes det passer veldig godt I lag, men bildene til Jens jo mye mer tidløse enn liksom bare på akkurat det. Så det blir spennende å se hvordan det blir etter hvert. Liksom. For bildene vil jo bestå, mens teksten veldig noen tidsbilder av 2009. Så det litt spesielt. Nei, så for å oppsummere litt, så han... Han Jens, han liksom, han beveger seg innenfor to, innenfor kunsthistorien, innenfor både modernismen og postmodernismen. Og sånn, ved første augekast, og hvis han ser de mest kjente bildene til Jens, så vil jeg med en gang plassere han som en modernist. Han jobber mye I svart-hvitt og klassisk, og veldig rene, fine bilder, flott komponert, god dypne, skarphet, masse detaljer og så videre. Men så har han jo også det her at han var veldig tidlig ute med å eksperimentere. Men den siden av han litt mindre kjent, og kanskje han ikke helt torte å liksom... Han gikk ikke på der, da. Han gikk mer på den veien han fikk positiv respons, kan jeg tenke meg. Men han var veldig tidlig ute med sine eksperimenteringer med I scenesetting, og det her at han altså, ikke brydde seg lenger om alle normene, sant? Altså hvordan ting skulle og burde og måtte være. Men ga litt F og faktisk dobbelt eksponert og at ting ble uskarpt og at det gjorde ingenting på en måte. At det var en del av uttrykket. Det kom egentlig ikke for fullt før på 90-tallet, så egentlig var han litt forut for sin tid. Og kanskje det at han ikke fikk helt respons på det på en måte. Jeg tror ikke han fikk så mye negativ respons heller. Jeg tror bare ikke han fikk så mye feedback på det I media eller I når han hadde utstilling. Og da var det akkurat så det har liksom blitt litt lagt vekk og så har han kjørt inn meg på det som folk la merke til, da. Eller
ja, folk var modne for da. Og det er jo det her med at litt sånn, for å konkludere, så synes jeg jo, jeg fikk litt sånn aha-oppleving når det gikk opp for meg at en kan snakke om modernisme og postmodernisme og sånn, men der jeg egentlig vil plassere den kanskje aller mest, er litt som en sånn nyromantiker. Og jeg måtte sette meg litt inn i hva er egentlig nyromantikk på en måte, kan en kalle han det, og hva er romantikk, og hva er, altså hva, ja. Men han, det der at han er veldig opptatt av relasjonen mellom menneske og natur, og hvordan vi påvirker naturen, og hvordan vi fjerner oss fra naturen, og blir liksom alt for siviliserte på en måte, og glemmer at vi har vært og er en del av den og alt det her, men også det her at han er opptatt av, altså mange av romantikerne drev jo og lagde fantastiske, flotte, sånn grafiske blad med ruiner og alt mulig sånt, og han har jo på et vis også skildret sin kulturs ruiner, liksom alt det her kulturlandskapet i Lærdal som er forlatt, og det her med at han er så opptatt egentlig av heimstaden, uten at jeg vil kalle han en heimstadkunstner, for det synes jeg er et veldig negativt ladd omgrep, men ja, det er så mange ting med han som gjør at jeg føler at han er en litt sånn romantiker, og han drømmer seg vekk, men selv i scenesatte bildene, hvor han jo prøver å formidle ting han har drømt og sånn, det er jo også egentlig veldig sånn innenfor romantikken. Så han, jeg fikk helt sånn, åh, da jeg bare skjøtte det, at åh, der har jeg, der føler jeg skal plassere han, men den kan jo ikke putte folk bare helt i bås, men da følte jeg at, da plutselig skjønte jeg mye også, når jeg begynte å finne den linken der.